etappen fra Aarhus til Haag blir veldig travel. Det er hjørnet vi skal runde hele tiden. Vi skal seile rundt land stort sett hele etappen, eller rundt vindmøller, rundt eksklusjonssoner på grunn av shipping, andre ting. Så, og skiftende værforhold alltid langs kysten. Så regner med en etappe stort sett uten søvn for alle ombord, og sliten gjeng som kommer fram i andre enden. Ja, for navigatørene er det veldig travel etappe. Det er hele tiden noe som skal skje. Det blir mange seilskift å bestemme, ny kurs hele tiden langs hjørnene, og gjerne valget mellom å seile litt mer offshore eller inshore, hvor det er to ulike vinder. Så er det masse vindmøller, eksklusjonssoner som vi skal seile rundt. Jeg tror vi hadde 5 sider med waypoints som vi skal unngå, så det blir veldig travelt. For neste etappen blir spennende å se hvordan vi ligger an. Vi har litt nye mannskap, og det er lenge siden vi seilte første etappe. Og vi har presset på oss, så jeg håper å se at vi kan levere på denne etappen også.